1,5 times båttur fra Oslo ligger Oslofjordens ukjente perle, Helviktangen på Nesodden. Det praktfulle Jugendhuset har egen brygge og park, en perfekt ramme rundt bryllup, firmafester, møter og seminar. Om vinteren gir kakkelovnene varme så det holder. Vi satser på økologisk mat, full av smak, farger og kontraster. Den store terrassen ligger ned mot sjøen og har sol hele kvelden. Velkommen til oss!